Her ser du ekte smør som har stått i kjøleskapet. Vi ser at det er veldig hardt å skjære i dette smøret. Fettet i smør er av en type som ikke er så bra for kroppen din. Jo mykere smør og margarin er når det kommer fra kjøleskapet, jo bedre er det for kroppen din. For eksempel er Vita Hjertegod mykere enn ekte smør. Vita Hjertegod er sunnere å ha på brødskiva.